I 1000 år skjulte den store gravhaugen på Nordfjordeid sin hemmelighet. En av de største skipsbegravelsene vi kjenner fra vikingtiden. En høvding ble gravlagt i sitt fullt utrustede skip og sendt på sin siste ferd til Valhall. Vikingskipet er det fremste symbolet på vikingtiden. De drøyt 200 årene av vår forhistorie som har betydd mest for dannelsen av den norske nasjonalidentiteten. Det aller første funn av et vikingskip ble gjort i Borre i 1852. Selv om dette skipet var i svært dårlig stand, viste funnet at de store vikingskipene som sagaene forteller om, virkelig fantes. I 1867 fant man Tuneskipet på Rolvsøy i Østfold. I likhet med skipet fra Borre var det bare de nedre delene av skipet som var bevart. Funnet av Gokstadskipet i 1880 var en sensasjon på grunn av de gode bevaringsforholdene. For første gang hadde man et fullstendig vikingskip med alt utstyr. Det skulle så gå ytterligere 20 år før det mest spektakulære av alle skipsgravfunn i verden kom for dagen i Slagendalen nær Tønsberg. Skipet ble funnet i 1904, og kalt Oseberg etter funnstedet. Men allerede i 1874 ble det gravd ut en annen stor vikingskipsgrav på gården Myklebust i Nordfjordeid i Sogn og Fjordane. Denne graven skiller seg fra de andre store skipsgravene ved at skipet var brent. På grunn av at Myklebustskipet ikke var like godt bevart, har det kommet helt i skyggen av Gokstad og Oseberg. Denne filmen retter et nytt søkelys på dette store funnet. Ved en ny gjennomgang, nye tolkninger og analyser av det arkeologiske materialet, blir funnet rekonstruert. På denne måten håper vi å finne ut mer om de hemmeligheter denne graven rommer. Hvor stort var dette skipet? Er det mulig å finne ut hvem som ble gravlagt her? Hva vet vi egentlig om den spektakulære skipsgravskikken i vikingtid? Og hva slags samfunn var det som begravde sine ledere på denne måten for over 1000 år siden? I 1874 begynte bonden Johannes Myklebust på Nordfjordeid å grave i en stor gravhaug på gården. Han kontaktet museet i Bergen, og konservator Anders Lund Lorang dro for å undersøke gravhaugen. Dette var den da 26 år gamle Lorangs første arkeologiske undersøkelse på Vestlandet. Den enorme haugen skulle vise seg å inneholde sporene etter en storslått skipsbegravelse fra vikingtid. Lorang var klar over hvilket viktig arkeologisk funn dette var, og skrev: «Hovedinteressen ved et sådant stort funn ligger ikke i de enkelte oldsaker,
ei heller i oldsakenes mengde, men især i det samlede funn fremtredende gravskikke, der lar oss forfølge og gjenfinne de tanker og hensyn som har vært bestemmende for den anvendte begravelsesmåte. Hvor vi ikke alene kan se en avspeiling av de i vikingetiden herskende forestillinger om død og hedenfart, men også et bilde av den tids liv, livsanskuelse og hele religiøse oppfatning. Funnene som Lorang samlet inn ligger i dag på Bergen museum. Dessverre mangler en fullstendig feltrapport fra Lorang med bilder og tegninger, og kun cirka halve gravhaugen ble gravd ut. Imidlertid finnes en kortere skriftlig beskrivelse av utgravningen, og på bakgrunn av denne har vi rekonstruert haugens konstruksjon. Haugen var anlagt på strandflaten og var 30 meter i diameter og 4 meter høy. I kanten gikk en 4 meter bred og 1 meter dyp grøft som omsluttet hele haugen. I bunnen var det to adskilte lag med kull og oldsaker. Kullagene etter skipet strakte seg helt ut til kanten av haugen og var tykkest på midten. Den enorme mengden kull forteller at størrelsen på skipet må ha vært betydelig. Funn av mastering og beslag vitner om at skipet har hatt rigg og seil. Kunnskapen fra bl.a. Oseberg og Gokstad gjør at vi kan si noe om Myklebust-skipets konstruksjon, selv om det er brent. Her på Vikingskipshuset så har vi jo de tre best bevarte vikingskipsfunnene. Og de står jo som klenodier og blir brukt egentlig i all historisk formidling om vikingtid og fartøyene som seilte på kysten den gangen. Men likevel så er det viktig å ta tak i at det finnes så mange andre funn. Altså vi har eksempelvis Myklebostad, vi har flere på Karmøy. Og det som er viktig i dag er at vi har såpass stor kunnskap. Det jobbes på så mange fronter, både eksperimentelt eksempelvis i Roskilde-miljøet i Danmark, men også her i Norge rundt dette med klinkbygde nordiske fartøy. Selv om de blir gravd med andre metoder, så i dag er det mulighet egentlig til å si mye mer om langt flere skipsfunn enn disse tre klenodiene som ligger her på Vikingskipshuset. De store dimensjonene på klinknagler og spiker som skipet er bygd med forteller at det dreier seg om et skip av betydelig størrelse. Naglene har hatt ulik størrelse alt etter hvor på skipet de har sittet. Naglene fra bordgangene langs skipssidene er uvanlig store, med en bredde på mellom 5 og 8 cm, som indikerer bordtykkelser på opp til 3-4 cm. Dette er større enn på Gokstad- og Osebergskipene. Myklebust-skipet har trolig vært bygget av furu, som medfører noe tykkere bordganger enn skip bygget i eik. Det er imidlertid helt klart at dette skipet har vært minst like stort som de andre skipene. Dette er jo da et utvalg av det man kan regne med å finne i en brent båt eller skipsgrav fra vikingtid eller for den saks skyld andre perioder. Og vi har jo fra vikingtid så har vi båtgraver med småbåter ned til en 4-5 meters totallengde og så opp til da det største som er bevart. Her i landet er Gokstad-skipet som er 24 meter langt, 80 fot. Og det er klart at større båt krever større saum, kraftigere dimensjoner. De skipssaumene vi finner for å bruke dialekt, de skal da ha to bordgangstykkelser mellom hode og klinkro. Så dette er de man finner flest av, og de forteller da noe om hvor tykke bordgangene har vært. Hvis man måler avstanden på selve stammen mellom klinkroa og hodet, så får man to ganger bordgangstykkelse. Slik at dette er helt klart saum fra et skip, ikke fra en båt. Så har man en lang buet klinkro som da griper rundt vannet og forhindrer sprekking. De finnes i arkeologisk sammenheng bare i Osebergskipet, hvor det er noen ganske få av dem, og Myklebostad, hvor det er flere, så de må ha sittet på flere bånd. Skipet på Myklebust har trolig vært av Oseberg-typen. Antall skjold i funnet kan også si mye om skipets størrelse. Skjold er en del av våpenutstyret i mannsgraver. I båtgraver, hvor det finnes flere skjold, antas disse å representere mannskapstallet.
Ved gravferden har skjoldene trolig vært festet langs rellingen på begge sider av skipet. I det 23 meter lange Gokstad-skipet ble det funnet 35 skjold. Dette stemmer med at skipet har hatt 32 tofter for roerne. I den brente og derfor langt dårligere bevarte Myklebust-graven ble det samlet inn hele 44 skjold. Haugen ble dessuten ikke totalgravd. Representerer disse 44 skjoldene skipets tofteantall, betyr det at Myklebust-skipet må ha hatt et større mannskap enn både Gokstad og Oseberg. Gravens praktgjenstander viser at en stor mann ble gravlagt her. Etter at skipet med den døde var brent ned, ble den dødes bein samlet og gravd ned i gravhaugens senter. Knoklene og personlig utstyr lå i et stort dekorert keltisk bronsekar, dekket av 12 skjoldbuler. Over skjoldbulene lå hans våpensett, sverd, spyd, økser, piler, bue og skjold, samt en kniv og bislet til en av hestene som fulgte sin herre i graven. Her har vi restene av bronsebollen som ble funnet i graven etter kremasjonen. Og i denne bollen, som her er kanten, bunnen, et av beslagene tilsvarende det som sitter her, alle skjoldbulene som også var oppe i det karret, sammen med spillebrikkene, terningene, kammen, en pilspiss og fullt av brente bein og små bronserester fra karret. Blant det personlige utstyret var det kammer, et bronsesmykke, en glassperle og ikke minst spillebrikker og terninger av bein. Spill finnes bare i de aller rikeste gravene. Spillebrikkene var del av spillet Nefatafel, som er et slags sjakk. Nefatafel ble spilt uten terninger, så terningene representerer et spill nummer to. Terningene må ha vært plassert like ved den dødes hode, siden en del av hodeskallen er brent fast til den ene terningen. I bronsekarret lå også en nøkkel til en kiste, og metallbeslagene til den ble funnet like ved siden av bronsekarret. Kisten har vært av samme type som kistene funnet i Oseberg. Selve bronsekarret er opprinnelig irsk, og mannsfigurene ligner på hankebeslagene fra et av spannene i Osebergfunnet. Opphengsfigurene på karret er dekorert med emalje i rødt og gult og grønt. De samme fargene som går igjen i en stjernedekorasjon i bunnen av karret. Også på undersiden er karret dekorert med emalje. Det keltiske bronsekarret er et av de aller fineste eksemplene vi kjenner på irsk emaljekunst fra denne perioden. Analysen av beina viser at dette er restene etter en velbygd mannsperson på mellom 30 og 35 år. Når det gjelder skjelettmaterialet fra Myklebust-grava, så er jo det et av de som er kanskje best bevart på tross av at det er brent. Det er sjeldent å se så store, hele, fine fragmenter så her. Her har vi jo lagt ut litt grann i tårda. For å illustrere hva deler av kroppen vi har funnet. Så nå, her er vi faktisk i stand til å si at dette her er en del av en underkjeve, dette er en del av kraniet, vevler, en av de fremste vevlene, skuldre, og hele, nesten hele underarmsbeinet ligger her. Så i grunnen så er dette her et materiale som er relativt enestående, sånn sett. Og har et veldig stort potensial i å fortelle mer om hvordan dette her skjelettet, eller hvordan dette her mennesket ble gravlagt.
Spor på skelettet kan tyde på at den døde ikke fikk noen fredfull bortgang. Det er en mulig hugg- eller skuddskade i skulderen, og sammen med de brente beina i karret ble det også funnet en enslig pilspiss. Kanskje satt denne fortsatt i kroppen da han ble brent. Det ble også funnet store mengder med brente dyrebein i haugens kullag. De brente dyrebeina skriver seg trolig fra husdyr. Dyrebeina ble dessverre ikke samlet inn, men Lorang beskriver funn av bein fra en eller flere hester. I vikingtidsgraver finner man ofte husdyr som hund og hest, sau og geit, gris, kyr og okser. Hele hester forekommer i de rikeste gravene. I Gokstadgraven var det for eksempel 12 hester, og i Osebergfunnet hele 15. Her er da et kranium som vi har fra Oseberg. Fabelaktig funn. Nydelig skjelett. Men det som er typisk for alle disse her hestekraniene, det er at de har fått seg et kakk i skallen. Og det er nok måten de er drept på. Sammen med menneskebeina i gravurnen ble det funnet noen utbrente dyrebein pakket inn i skinn. Dette er rester etter mat, niste til ferden til dødsriket. Disse beina kan gi oss verdifull informasjon om når på året gravferden foregikk. Og her er det et lite bein. Det er en del av mellomfotsbeinet av et lam eller et kje med skinn og det hele. Og dette her er et veldig, veldig ungt individ. Bare noen måneder gammelt, kanskje. Så dette her har dødd på våren eller tidlig på sommeren. Kanskje være med å fortelle litt om hvor tid denne graven ble lagt opp. De mange rike forhistoriske graver her tyder på at Nordfjord var et viktig område i jernalderen. Funnet av den såkalte Evebehøvdingens grav og gård indikerer et maktsenter i Gloppen tidligere i jernalderen. I vikingtiden flyttes det lokale maktsenteret nordover til Nordfjordeid. I nærområdet til den store skipsgraven på Myklebust var det opprinnelig flere gravhauger som forteller at her bodde det en mektig slekt i vikingtid. I dag er bare restene av en av disse andre haugene tilbake. Spor etter selve gårdsbosetningen fra vikingtid er imidlertid ikke funnet på Myklebust. Nå er det sjelden man finner spor etter gårdsbosetningen fra denne periode. Dette skyldes at gårdene i slutten av jernalderen gjerne lå der gårdene fremdeles ligger i dag. Fiske og handel var, sammen med jordbruk, basis for vikingtidens økonomi. Plyndringsferder vestover til de britiske øyer la imidlertid grunnlaget for økt prestisje, makt og rikdom. Den viktigste forutsetningen for vikingferdene var de teknologiske nyvinningene i skipskonstruksjon med store, raske fartøy som kunne krysse opp mot vinden. Skipene gjorde det mulig å gjøre strandhogg hurtig og overraskende. Fartøyene gikk rundt i vannet og trengte ingen havn. Man kunne derfor seile av gårde igjen, selv om det var ugunstig pålandsvind. Vikingenes angrep var derfor svært raske og effektive. Plyndringene var gjerne unnagjort før ofrene fikk samlet seg til forsvar, og var som regel både blodige og brutale.
Vikingferdene ble ledet av de mektigste slektene med økonomisk og politisk makt til å utruste og organisere slike ferder. Disse ættene var også de som hadde førstevalget blant gjenstandene og rikdommen ferdene brakte med seg tilbake. Gjenstander som til slutt endte opp i deres graver. Nordfjord var sammen med Rogaland kjerneområder for organisering av vikingferdene vestover til de britiske øyer. Bronsekaret fra Myklebustgraven er kanskje det fremste eksempelet på denne kontakten. Opprinnelig har karret tilhørt en kirke eller et kloster i Irland. Slike gjenstander var ikke handelsvare, og karret er derfor trolig plyndringsgods. Dette var en urolig tid, en brytningstid der det norrøne samfunn ble utfordret av mektige krefter sørfra. Utenfor Skandinavia hadde en ny religion, kristendommen, spredd seg, og med den nye ideer om sentralmakt, rettspleie og en ny verdensforståelse. Nasjonalstaten Norge var ennå ikke født, og landsdelene ble kontrollert av en rekke småkonger. I løpet av vikingtiden skulle disse miste sin makt, og riket bli samlet under én konge, Harald Hårfagre. Mye av det vi vet om vikingtidssamfunnet har vi fra de eldre skriftlige kildene. I 2001 ble det imidlertid avdekket et svært viktig arkeologisk funn i Stryn, som gir ny kunnskap om vikingtidens bosetting og den norrøne samfunnsorganisering. På Gjelle i Stryn ble det i 2001 avdekket et ringformet tun med bygninger. Vi står også her på plassen der det ligger et vikingtidstunanlegg som representerer slutten på en tradisjon, slutten på det førkristne jernaldersamfunn i møte med en ny tid, i brytningstiden mellom hedensk tro og kristen tro. I en periode med stor ekspansjon, mange konflikter og mye ufred. Hustuftene ligger litt radiært i forhold til hverandre, og med gavlen vendt inn mot det som har vært et sirkulært eller en oval tun eller gårdsplass. Husene er etter den tids målestokk forholdsvis store. De er ca. 10 meter lange og har hatt kraftige takbærende konstruksjoner i veggløpene, og de ligner svært på de eldste husene vi finner i middelalderens byer. Dette må ha vært et anlegg av kollektiv karakter, knyttet til felles aktiviteter for et større samfunn. Det mest interessante funnet, det er faktisk et myntfunn, angelsaksisk styka som er preget i Northumbria, som det heter en gang, Northumberland i England. Den ble preget under kong Æthelred av en myntmester som kalte seg Æanred. Så på den ene siden av mynten står det preget Æthelred, kongens navn, på den andre siden Æanred, myntmesterens navn. Denne mynten vitner om tidlig kontakt mellom Nordfjord og det brittisk-angelsaksiske området i vikingtiden. Mynten gir en nokså sikker indikasjon på at anlegget på Gjelle var etablert rundt 850. Trolig er tunanlegget et tingsted. Vi vet jo at den gamle tingordningen ble brakt over til Island, alltingssystemet, og etablert der.
Og det viser seg at det veldig stor likhet mellom gjeldanleggene, måten det organisert på, og disse tingbodstuftene på de islandske tingsteder. Slik vi kan forstå de skriftlige kilder, så har tingsystemet vært en viktig institusjon i jernaldersamfunnet. Og dette tingsystemet er sannsynligvis en arv fra de germanske stammenes måte å ordne opp i rettstvister på i Europa, i tiden før dette ble etablert på norsk område. Dette anlegget ble nedlagt sannsynligvis omtrent samtidig med at med rikssamlingen, med den tiden da Sogn og Fjordane kom under Harald Hårfagres overherredømme. Og det er en fascinerende tanke at det alltingssystem som dette tunanlegget sannsynligvis representerer, ble reetablert på Island som kanskje en ramme rundt byggingen av et nytt samfunn av frie kvinner og menn. Samfunnet var i endring. De gamle hevdvunne skikker og maktstrukturer ble satt under press. I ufredstider gjaldt å holde seg inne med de gamle gudene og forfedrene. Det ble viktigere enn før å opprettholde tradisjon, religion og ritualer. Og dette kan forklare den rike hedenske skipsgravskikken. Religionen var uløselig knyttet til den gamle samfunnsorden, og båtgravritualet er sentralt i den norrøne mytologien. I Snorres eldre Edda fortelles det om guden Balders død. Asene tok Balders lik og bar det ned til stranden for å gi ham bålferd. Så la de Balders lik på skjold og bar ham ut til skipet. Da Balders hustru Nanna så det, brast hjertet hennes av sorg, og de la hennes lik ved siden av hennes mann og tente bålet. Balders hest ble også med i bålet. Skikken er også beskrevet i kongesagaene. I Ynglingesagaen fortelles det om den svenske kong Hake, som dødelig såret i slag lot laste et hærskip med døde menn og våpen, sette fyr på det og sende det ut på havet. I tillegg til sagalitteraturen finnes det imidlertid en samtidig, troverdig og detaljert øyenvitneskildring av en vikinghøvdings skipsbegravelse. Denne arabiske skildringen gir oss unik innsikt i et dramatisk og fascinerende gravrituale. Den nærmeste parallellen til graven som beskrives er nettopp graven på Nordfjord Eid. Ibn Fadlan var en arabisk rettslærd hos kalifen i Bagdad. I årene 921-22 reiste han nordover til Volga-bulgarernes konge i nærheten av det som i dag er Samara i Russland. På Volgas bredder, like ved, hadde noen vikinger som drev handel slått leir. En av deres høvdinger hadde nylig avgått ved døden, og Ibn Fadlan fikk dermed mulighet til å oppleve og beskrive for ettertiden hvordan vikingene gjennomførte en brent skipsbegravelse. En fredag ettermiddag, sommeren 922. Jeg ble fortalt at det var mange ting som måtte ordnes når en av deres høvdinger døde, skriver Ibn Fadlan. Da dagen kom, kledde de høvdingen i hans fineste klær og bar ham inn i teltet på skipet. Han ble plassert på et teppe og støttet av puter, og det ble båret inn frukt, krydder og alkohol. I tillegg fikk han brød, kjøtt og løk, som ble lagt ved hans side. De tok en hund og hogget hodet av den og la den i skipet. Deretter tok de to hester og to kyr, drepte dem med sverd og la dem i skipet. Til slutt drepte de en hane og en høne og kastet også disse i skipet. De spurte så hans tjenestefolk, «Hvem vil dø sammen med ham?» En av slavinnene svarte, «Det gjør jeg». Det ble da satt to vakter for å bevokte henne, og de fulgte henne overalt og vasket endog hennes føtter med sine egne hender. Slavinnen som ønsket å dø gikk rundt i teltene, og hver enkelt telteier hadde samleie med henne og sa til henne,
Si til din herre at jeg gjorde dette av kjærlighet til ham. Så førte de henne til skipet, og hun ga fra seg sine smykker til en gammel kvinne som ble kalt Dødens engel, og hennes døtre. De løftet henne opp i skipet og rakte henne et beger alkohol. Hun sang og tømte begeret. Tolken forklarte at slik tar hun avskjed med sine veninner. Den gamle kvinnen tok tak i henne og førte henne inn i teltet. Mennene begynte å slå på skjoldene med trestaver for å overdøve hennes skrik, slik at ikke de andre unge jentene skulle bli redd for å følge sine herrer i døden. Seks menn gikk så inn i teltet og hadde samleie med henne. Etterpå la de henne ved siden av hennes døde herre. To menn grep hennes føtter, to hennes hender, og kvinnen som ble kalt Dødens engel, la et rep rundt halsen hennes og ga det til to av mennene. Hun trakk så frem en bredbladet dolk, løftet den og jog den inn og ut mellom ribbeina hennes, mens mennene strammet repet til hun døde. Deretter antente den avdødes nærmeste slektning en fakkel og gikk naken baklengs mot skipet, med ansiktet vendt mot forsamlingen. Med fakkelen i den ene hånden og den andre hånden bak seg, antente han veden som var lagt under skipet. Så nærmet folk seg med tente trestykker og kastet dem på bålet. Ilden fatet i veden, deretter i skipet og i teltet, og med det mannen, slavinnen og alt annet som var inne det. Det gikk faktisk knapt en time før skipet, veden, slavinnen og den døde høvdingen var blitt til aske. Så bygde de på stedet hvor skipet var blitt brent, en rund haug. I midten av denne reiste de en stolpe hvor de skrev høvdingens og hans konges navn. Deretter gikk de bort. Ibn Fadlans nedtegnelser gir oss et helt unikt innblikk i det helt spesielle gravritualet ved en brent skipsgravleggelse. Og likheten med Myklebustgraven er slående. Men hvorfor ble graven brent? Verken Tune, Gokstad eller Oseberg ble brent. Hva er egentlig tanken bak at skipet og den døde skulle brennes? Myklebostadgraven er en av de aller mest spesielle kremasjonsgravene i Norge, spesielt i lys av rikssamlingsstriden. De andre vikingskipbegravelsene er ubrent, mens Myklebostad er den eneste av de store langskipene som er funnet til nå, som er brent og kremert. Hvorfor Myklebostadmannen er kremert er et vanskelig spørsmål. Men spesielt i kristningsprosessen, hvor kremasjon ikke nok med at det er en hedensk praksis. I Frankrike så forbøy Karl den Store i 785 kremasjon og innførte dødsstraff for å kremere. Så i motsetning til jordbegravelser, som de andre vikingskipene er, så vitner det blant annet om en veldig sterk hedensk praksis, hvor han også prøver å bruke gamle tradisjoner, symboler og ritualer i den betente maktkampen som er i den rikssamlingsprosessen. Hvem var han, mannen som ble begravd i skipet sitt på Nordfjordeid? Etter gravgodset og størrelsen på skipet å dømme, har dette vært en mann fra det absolutt høyeste sjiktet av samfunnet. En høvding eller konge. Beinanalysen forteller oss at den døde var en velbygd mann på mellom 30 og 35 år. Spor etter en mulig skade i skulderen og funnet av en pilespiss blant de brente beina kan tyde på at han har dødd en voldelig død. En sannsynlig konklusjon er derfor at han ble drept i kamp. Innholdet i graven tilsier at den ble anlagt i løpet av siste halvdel av 800-tallet. Dyrebein i urnen indikerer at begravelsen skjedde om våren eller tidlig på sommeren. I Harald Hårfagres saga berettes det at kongen av Nordfjord på denne tiden het Audbjørn. Kong Audbjørn skal ha blitt drept i rikssamlingsstriden i et stort slag mot Harald Hårfagre på Mørekysten. Sammen med kong Arnvid av Sunnmøre, Solve Klove, sønnen til kong Hundtjov av Møre,
dro kong Audbjørn nordover med en svær hær for å slåss mot Harald Hårfagre. Hærene møttes til sjøslag innenfor øya Solskjel på Nordmøre. Harald Hårfagre seiret, og kong Audbjørn var blant dem som falt. Slaget ved Solskjel skal ha stått i år 876, og dette stemmer svært godt overens med når Myklebustgraven ble anlagt. Mye peker altså på at den døde mannen i skipsgraven på Nordfjordeid er kong Audbjørn av Fjordane. Er det kong Audbjørn som er gravlagt i Myklebusthaugen, kan vi forestille oss følgende hendelsesforløp på våren eller forsommeren i året 876. Like av datidens mektigste mann i Nordfjord blir etter slaget ført hjem til slektsgården på Nordfjordeid. I ført sitt fineste tøy blir han lagt til hvile i sitt store skip som er trukket opp på stranden. Det mektige skipet er dekorert med skjold langs rellingen, og seilet er heist klar til den siste ferden. Med seg på reisen til dødsriket får den døde alle sine eiendeler. Høvdingens våpen blir seremonielt ødelagt etter lokal skikk og bruk. Kanskje blir dette gjort for å uskadeliggjøre de magiske kreftene som våpnene er tillagt. I løpet av gravritualet ofrer man dyr. Trolig blir høvdingens hester, noen bufe og hans hunder hugget i hjel og lagt i skipet. Og man også får med seg en av sine treller på sin reise til dødsriket, slik Ibn Fadlans historie beretter om, vet vi ikke. Når alle ritualer som må til for å sikre at kongen får en trygg og ærerik overgang til Valhall er utført, blir skipet satt i brand. Med ilden blir kongen ført til sine forfedre og til det evige gjestebudet i Valhall. Da skipet er brent ned, samler slektingene sammen de brente beina etter kongen og legger disse i kongens sjeldne bronsekar. Karret blir dekket med 12 skjoldbuler. Kanskje representerer disse skjoldene hans nærmeste krets av krigere? Bronsekarret og resten av kongens eiendeler blir deretter gravd ned på det stedet hvor hans lik er blitt brent. Alt blir deretter dekket med et lag sand, og så et nytt lag kull fra skipet, før man til slutt bygger den monumentale haugen over graven. Slik ligger graven forseglet og intakt gjennom århundrer, mens minnet om hvem som var gravlagt her etter hvert blir visket ut. Det skal gå nærmere 1000 år før haugens skatter igjen ser dagens lys, da Johannes Myklebust og Anders Lorang åpner den igjen, for over 130 år siden.